Ok, ok, da vi I gang, og vi jakter ned en fin liten elve her. Så vi skal prøve å lage noen filmsnurter, men jeg tør ikke ta med meg nala ut på. For derfor det alt for mye strøm. Så du må opp her, lille venn. Mens vi gjør dette. Se her, vet du. Her blir det stille. Her piloten I gang. Det jo kjempefint. Ja, den var tynn å stå på. Ja. Ja, men ikke akkurat dette ute her. Nei. Det var mye vann der vi da. Ja. Her var det jo greit med å sette... Ja. Ja. Ja, perfekt. Hva blir det til? Det kjempestilig. Ja. Jeg kribler litt I magen. Jeg tror dette var perfekt, ikke nå? Nå var det faktisk veldig mye vann, men det ser ut til å bli veldig kult på denne plassen. Ja. Nei, det ikke her. Ah!